Noen mennesker har sneget seg inn. Jeg har en bibeloversettelse hjemme som der står, har sneget seg ubemerket inn. Og hen inn. Og hen har han sneget seg inn. Inn iblant oss. Inn i forsamlingene. Inn i menighetene. Ja, til og med opp på talerstolen. Det er det utroligste du kan høre folk driver med, som til og med inntas talerstolen. Jeg sa det her for en tid tilbake, og noen smilte i salen. De syntes det var drøyt, men jeg skal stå for det. Vi kan snart ta alkotest av de som skal på talerstolen. Så galt er det blitt. Noen mennesker har sneget seg inn, som denne dom allerede for lenge siden er oppskreven for. Ugudelige. Og så står det videre, som forvender, altså forvender vår Guds nåde til skamløshet. Kjenner vi igjen dette? Er du så vågen at du ser dette som skjer i tida nå? Forvender Guds nåde til skamløshet. Altså, vi kan bare leve etter våre lyster, for vi har nåde. De har aldri forstått hva egentlig nåde er. For nåden opptukter til å leve et gudelig liv.